riskrem med bærsaus eller rødsaus er for meg en tradisjonsrett i jula. Jeg starter med kald risengrynsgrøt som jeg tilsetter fersk vanilje og sukker. Så rører jeg dette godt. Så gjelder det å piske opp krem. Her er det smart å bruke en kjøkkenmaskin, for det gjør jobben mye lettere. Og så sper du på med krem sammen med risengrynsgrøten. Så er det egentlig bare å røre godt og smake til, så du får passe konsistens og søthet i retten. Og da er egentlig riskremen klar. Sett den i kjøleskapet. Og da skal jeg vise deg hvordan jeg lager rødsausen, eller bærsausen. Jeg starter med å lage en sukkerlake, altså like deler vann og sukker, som jeg koker opp. Og da forsvinner på en måte sukkeret ut i vannet. Da tilsetter jeg frossen bærblanding, for det er jo ikke sesong for disse bærene her nå, og koker dette i ca. 10 minutter. Hell det over i en blender, eller bruk en stavmikser, og kjør blandingen sammen godt. Og så må du bruke en sil, for det er mye steiner og småbær, spesielt i bringebærene. Så press sausen gjennom en sil og kjøl ned, og så er min type riskrem med rød saus klar. Veldig godt og enkelt. Lykke til!